Hei, jeg heter Liv Gulbrandsen. Jeg forfatter og forteller, og så jeg programleder og sånn. Og så jeg veldig, veldig opptatt av Sumer. Det ble jeg fordi at jeg en gang da jeg var liten, så hørte jeg på et radioprogram, og det har jeg prøvd å finne igjen mange ganger. Det handlet om en arkeolog som fortalte om utgraving i Sumer, som ligger omtrent altså, mellom Eufrat og Tigris, hvor de graver ut, ikke sant, en diger by, og så finner de plutselig ting i den byen som mye, mye eldre enn den byen, og så viser det seg at de har funnet et museum. Og hele ideen om at du er liksom arkeolog, og så graver du ut ting til museum som i museum, altså det slo meg helt ut. Jeg ble helt gal av det. Og det startet liksom en lesning, en jakt på lesestoff og informasjon og alt mulig om hvem var disse folka. Og en av de som jeg da kom over, det var hun som nå kalles av mange verdens første poet, Eneduanna, en øverste umpristinne som levde for omtrent sånn, ja, 4200 år siden, eller noe sånt. Det er skikkelig lenge siden. Og som skrev hymner og myter. Hun skrev det ned, historier om guden sin, Inanna. Og jeg tenkte å liksom kanskje prøve å dra gjennom noen av de historiene som hun har skrivet nå, fordi jeg liker dem, og fordi jeg synes de er så vakre, og noen ganger så må jeg le og le, men aller mest fordi jeg synes det forteller meg noe om å være menneske, og at uansett hva som skjer oss, så er vi liksom ganske like allikevel. Vi føler ting, vi mener ting, vi beskriver ting, og så får jeg på en måte, det er litt som å være en tidsmaskin da. Jeg får et lite innblikk, som om mellom meg og fortiden så er det mur, ikke sant? Når jeg leser de tekstene, så er det akkurat som det ryker ut en liten stein, dytter ut en stein av muren, så kan jeg titte inn og se hvordan mennesker har tenkt og levd og følt før. Og den første historien om Inanna, som Eneduanna har skrivende, som jeg kjente til i hvert fall, den handler om ulpetreet. Det er egentlig en sånn skapelsesberetning, det er ikke den morsomste historien, men det handler om at Inanna, Hun trekker opp et tre fra Eufrat. Det har blitt rivig av sted med virvelvinner og bølgene fra Eufrat, ikke sant? Så trekker hun det opp, og det er et epletre, og hun bestemmer seg for å ta det med til den hellige hagen sin. Og der så står det at hun stryker hånda over barken på treet, og så planter hun treet og tramper jorda rundt stammen hardt med foten sin. Tenk at de skrev det for 4000 år siden, det er så fint! Og så venter hun på at dette treet skal vokse. Og grunnen til det er at hun vil at det skal bygges en trone, og det skal lages en seng til henne, og hun venter i 5 år og 10 år. Men allikevel så sprekker ikke barken, står det, som betyr at det kanskje ikke er klart for hogst. Men derimot så flytter inn både en fuglefamilie og en slange nede ved røttene, og den mørke jomfruen Lilith gjemmer seg og lager sitt hjem der. Og da står det om Inanna. Det er kanskje det første stedet hvor vi ser liksom hvordan hun har det, sånn følelsesmessig, ikke sant? Da står det, kvinnen som elsker å le, gråt. Å, som hun gråt. Og så får hun hjelp da, så hun får jagd vekk disse tingene, og får hogd det treet, og ikke sant, bygd seg en trone og en nydelig seng, og så begynner fortellingene. Og en av de viktigste fortellingene, det er når hun besøker Enki, som er visdommens gud, for sånn var jo muslimerende, de hadde liksom flere guder, ikke sant? Og Enki, han bor et annet sted, hun drar til Eridu, som er hans hellige sted, og der så får hun servert kaldt å drikke, kaldt vann, og så får hun smørkake, og det liker Inanna, hun synes det er nydelig, og så setter de seg ned, og så drikker de øl sammen. Og det står, de drikker øl sammen, og de drikker mer øl sammen, og de drikker enda mer øl sammen. Og så begynner Enki å sjangle, og begruset og begeistret, så sier han, Inanna, i min helligdom, i storhet, ikke sant, så skal jeg gi deg gaver, du min datter, du skal få gaver, du skal få hellige med. Og en med, det kan være liksom alt fra en sannhet, det kan være med, eller det kan være kunsten å fiske, du finner ut av det nå snart. Inanna sier i hvert fall, jeg tar imot, og så, hør nå, alt han gir. Mens han er dritings da. Han har blitt sånn gavmild og dritings. Det er jo litt drøyt kanskje når du er Gud. Så burde du kanskje ha passet deg for det.
skal vi se, enkel somla brusa, ja. Så gir han henne, han gir henne det hellige prestekall, skal vi se, han gir henne gudenavn, gudestatus. Han gir henne den edle, edle, evige kronen og kongens krone. Og så svarer Inanna, jeg tar imot, men vi slutter ikke der. Altså han fortsetter å gi henne masse ting. Blant annet, altså 14 beger, 14 ganger så løfter han bronsebegeret sitt mot Inanna, ikke sant? Og de skåler med hverandre, de utfordrer hverandre, han blir fullere og fullere, og så gir han henne. Inanna forteller, han sier, han ga meg det høye prestembetet, gudestatus, evig edle tronen, kongens trone. Det er greit. Det er jo fine ting. Det edle septeret, embetsstaven, den hellige målestangen og snora, den høye tronen, gjeterens kall og kongeembetet. Prinsesseprestina, den hellige dronningprestina, presten for gudemaning, den edle presten, drikkeoffres prest. Og så ålreit, men så gir han henne. Han ga meg sannhet. Han ga meg nedstigning til underverdenen. Han ga meg oppstigning fra underverdenen. Det er lurt. Det er faktisk lurt. Hvis du først er steget ned, så bør du også få egenskapene å stige opp. Dolken og sverdet, svarte kjortelen, fargelike kjortelen. Han ga meg hårets frie fall! Hva er det for noe? Det er så fint! Kunsten, hårets frie fall. Han ga meg det oppsatte håret. Altså, jeg har tatt toget til Louvre. En gang du får 10 år også, så burde du kanskje ta deg en tur til museet der. For der skjønner du det. Hvor himla jålete sumererne var. Altså, de gikk med løs skjegg for kvinner og menn. De hadde de nydeligste hår. Masse mascara. Altså, ja. Han ga meg det oppsatte skjegg med krøller. Pynt, ja. Han ga meg fanen, pilkogre, kunsten å elske, og så kommer det som begeistrer mange den dag i dag. Og det er kyssing av fallos. Rett og slett, det fikk hun av visdommens gud. Prostitusjonskunst, fremgangens kunst, kunsten å snakke rett ut, kunsten å baktale, kunsten å tale vakkert. Han ga meg den tempelprostituerte. Han ga meg det hellige vertshuset. Jeg lurer på hvordan det er i det hellige vertshuset. Han ga meg helligdommen, himmelens helligprestinne, musikkens klingende instrument. Han ga meg sangens kunst. Det må de ha likt da også. Han ga meg de eldstes kunst, heltens kunst, maktas kunst, forræderiets kunst, redelighetens kunst. Han ga meg plyndring av byer. Han ga meg framføring av klagesanger. Og hør på det her da. Han ga meg hjertets jubel. Hjertets jubel. Hallo. Men det slutter ikke. Han ga meg svike, det opprørske landet, godhetens kunst. Han ga meg reiser. Han ga meg det trygge hvilestedet. Det er også veldig, veldig fint. Trygge hvilestedet. Han ga meg snekkerens håndverk, kobberslagerens håndverk, skriverens håndverk, smedens, læremakerens, stamperens, byggmesterens håndverk og sivfletterens håndverk. Og så kommer det noe som jeg synes er helt nydelig igjen. Han ga meg det mottakelige øret. Han ga meg lytting og skave, den hellige renselsesriten, foringsplassen, hevna, glødende kull, sauekve, frykt, forskrekkelse og motløshet. Og så ga han meg løvene, skarpe tenner og det å nøre opp ilden og slukke ilden. Han ga meg den trøtte armen. Han ga meg en samlet familie. Han ga meg forplantning. Han ga meg det å skape ufred. Han ga meg rådgivning. Og han ga meg hjertens trøst. Han ga meg det å felle dommer. Og han ga meg det å bestemme. Å, kjære vene, det er så fint. Det er så fint. Alle de tingene her. Du bare skjønner noe. Ikke sant? Du skjønner noe. Men dette er i hvert fall det. Han gir Inanna. Og hun lasser alle disse mene, for hver av disse tingene er en med, ikke sant? Opp i himmelbåten sin. Og så setter hun kursen tilbake til Uruk, som er der hvor hun kommer fra. Og så står det at når ølet har rent ut av Enki, og han ser seg rundt og sier, hvor er forræderiets kunst? Hvor er kunsten om å samle en familie? Ikke sant?
Hvor kunnskapen om å kysse falsk? Hvor det alt sammen? Så sier Isimud, hans kompis og tjener, at nei, han har tatt med seg, hun kjører hjem med det I himmelbåten. Og Enki klikker, ikke sant? Hva har jeg gjort? Hva har jeg gjort? Så han sender etter henne et sjømonster og alt mulig, men hun rekker å komme fram da. Og den dagen hun kommer fram, så det springflo over gatene, alt blir vasket, de spiller nydelig, de gleder seg. Og hele alle disse, denne kunnskapen, disse kulturskattene kommer til byen og gjør mektig, mektig, mektig. Ah, det en fin historie. En annen historie som mange vil kjenne igjen, altså de vil kjenne kanskje ikke akkurat den, men det finnes jo mange sånne historier, det når Inanna drar til underverdenen. Da skal hun besøke søstra si som heter Ereshkigal, og før hun drar dit så takler hun på seg rett og slett, men hun jo Gud, så det betyr hun blant annet, hun tar på seg lapiskjede med to sirkler som hun har hengende mot brysten, hun svøper seg et kongelig klede, hun tar på seg salve på øynene som heter kom han kom, og så tar hun brosje som heter la han komme, ja, men du skal jo, hun vel kanskje hvis du seksualitetens gud da, det må være greit det, ta på seg gullenke rundt foten, hun tar på seg septer, ikke sant, hun har ting, og så går hun da mot det landet som kjent for å være det stedet hvor du aldri kommer tilbake, underverdenen. Men for å komme dit så må hun gjennom 7 porter, og det står en diger dørvokter og vokter døra som heter Neti, og dørvokteren hun sier, hva skal du her, og hun forteller hvem hun og hva hun skal og sånn, hun Neti går til Ereshkigal, søstra hennes, som sjefen I underverdenen, og forteller at Inanna står der. Hun diger og svær, og hun har med seg masse mer, ikke sant? Fordi flere av hennes, på en måte mer makten hennes, festet I disse tingene. Og Ereshkigal sier, hva skal vi gjøre? Ok, sett bolter for dørene, gjør dem små, sånn at når hun kommer, så må hun bøye seg, og hun må legge igjen en med ved hver dør. Og det skjer. Inanna kommer og så må hun da for hver dør legge fra seg lapiskjedet sitt, ta seg brosja si, ta seg salve på øynene, gullringen. Og hver gang spør hun hvorfor dette? Nei, sånn reglene her, sier den digre dørvakteren. Det betyr at til slutt når hun kommer inn, så kommer hun inn med bøyd nakke inn I underverdenen. Og hun helt naken, og hun maktesløs. Og Ereshkigal ser på henne som vredens øyne. Og med dømmende blikk, og hun snakker vredens ord til henne, ikke sant? Det ikke vakkert. Og så skjer det at Inanna bare klask, flatt, ned på bakken, død, et lik, og som et stykke dødt kjøtt, så tar Ereshkigal henne og henger henne opp på en kjøttkrok på veggen. Hvem skulle tro det? Og der henger hun. Heldigvis så har Inanna en kompis oppe på land, for en si da, oppe I oververdenen, som skjønner hva som har skjedd, som klorer seg I ansiktet, klorer seg på låra, synger klagesanger, ikke sant, for å få henne tilbake igjen, går til de forskjellige andre gudene, de sier nei, dette har hun valgt selv, helt hun kommer til Enki, så sier ok, jeg skal hjelpe deg. Og så tar han ut skitt fra under neglene på den ene hånden og den andre hånden, lager 2 åndevesener, gir dem på en måte evnen til å leve og puste, og sier, dra ned til underverdenen, gjør dere om til fluer, så dere kommer gjennom alle dørene, og det gjør de. Og når de kommer dit, så klarer de å vekke Ereshkigals sympati. Egentlig blir liksom hyre og ulende hun hyre, synes hun har det. Og så sier hun, jeg vil gi deg en gave, tilby fantastiske ting. De sier, nei, vi vil ikke ha noe, vi vil bare ha det like som henger I kjøttkrok på veggen. Vi vil ta med det opp. Og så sier hun, ok. De puster livet henne. Og så sier Ereshkigal, ok, men hvis hun skal opp igjen, da skal hun noen gå ned I hennes sted. Og så, I det hun går opp da, så klistrer det seg noe som heter galla til henne, og det en slags åndevesen som ikke tar imot drikkeoffer og ikke matoffer. Det sånne som tar babyen vekk fra pappans kne, tjakk, I underverden, tar bruden fra brudehuset sitt, tjakk, tar kona fra en manns elskede armer eller omvendt, ikke sant? Nei, det de elsker ikke, de kysser ikke kinnet
til et nydelig barn, står det. Ikke sant? De sånne holder seg fast i navnet når hun går opp. Og så sier de, ikke sant? Og det står også, de laveste er som lave sivgjerder, og de høyeste er som høye sivgjerder. Fin målenhet. I hvert fall så går de opp til oververdenen, og der ser hun da, ikke sant, venninna hennes, hun som har på en måte bedt om hjelp, ikke sant? Gråt, utslitt av sorg og tårer over at din Anna er borte. Og de spør, skal vi ta henne i stedet for deg? Nei, nei, sier han Anna. Kan ikke det? Hun er min sukkal, som betyr noe sånt som min aller beste av de beste. Ja, hva med sønnen din, Shara? Hva med sønnen din, Lola? Nei, nei, jeg er noe gæren, ingen av dem. Hun ser på dem, hun ser at de har grått helt forferdelig. Og så kommer de nærmere trona hennes. Og når de nærmer seg, så hører de liksom munter sjang og tull og tøys. Og hvem er det som har satt seg på trona hennes? Hæ? Som sitter der i festklær og koser seg? Det er du, Musi. Og du, Musi, det er rett og slett mannen til Inanna. Hun har gifta seg med han før. Det er en lang, finnes en lang tekst som en Eduana har skrevet om det, som er helt nydelig, som handler om frieri, om han er gjeter, han gir henne honningkake, honningmelk og smørkaker, ikke sant? Han sier fantastiske ting, hun sier ting, hun pynter seg, vasker seg, åpner dørene sånn fra, ikke sant? Hun sier til han at han er som salat, som vokser ved vannet. Hun sier til han at han er som en himmelsk navlekysser. Om bryllupsnatta dem så forteller han hun at han leker med tungen 50 ganger. Mm. Hun forteller nydelige og fantastiske ting om Dumasi og de gifter seg. Men på dette tidspunktet, når hun har vært nede i underverden da, og hatt det nok så kjipt som dødt kjøtt på vegg, så kommer hun opp dit, og så alle griner som har glad henne, unntatt han. Så han sitter der på trona helt fornøyd, i festklær. Syn Anna ser dette, og så ser hun på disse som har tatt følgemennene som skal hente noen hjem, og så sier hun, vær så god, ta han. Mm-hmm. Har. Historien om Dumasi slutter ikke der, han ber for livet sitt, han prøver å rømme, og bla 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 bla, det skjer ting, men absolutt, straffen er hår. Det var litt sånn deilig på en måte. Altså, noe av det jeg også synes er veldig fint, det er å lese de hymnene som en Eduana har skrivet til noen av, hvor hun beskriver hvilke opptog og feiringer som folk gjør. Hun beskriver hvordan man går til trær og ærer seg selv. Inanna også liker det. Hun går til epletrær og lener seg over, så blotter hun sitt skjød, og så ærer hun seg selv og sitt skjød. Jeg tror det betyr at hun masturberer for å ære seg selv. Jeg synes det er et vakkert ord, en vakker måte å beskrive på. Precis. Men i hvert fall i hymnene så beskriver hun opptoget, hun beskriver hvordan menn og kvinner krossdresser på langs. Sånn at alle går denne veien, og så er de liksom, så er de mann på den ene siden, så smur de seg, så er de kvinne. Det driver de med. Men noe av det fineste er at Inanna skriver også at Inanna ser på det, men ser liksom ned fra himmelen på disse opptakene, og så ser hun i frydefull undring. Jeg liker det. Jeg liker at en Gud undrer seg frydefullt. Det er lite dømmende. Da er du glad. Det synes jeg er nydelig. Frydefull undring. Og når tiden er litt tøffe, i livet mitt hvertfall, så hender det ganske ofte at jeg liksom trekker tilbake det. Ikke fordi jeg er så veldig opptatt av liksom gudegreiene, men jeg liker historien om hvordan folk har tenkt. Jeg liker formuleringene. Jeg liker muligheten for å liksom, altså bare ideen om å skjønne at det folk for liksom over 4000 år siden beskriver en annen som salat som vokser med vann. Som, du min navlkysser. At jeg har vært opptatt av et samlet folk. At jeg har vært opptatt av et lyttende øre. Det er fint. Det er fint. Jeg synes det er fint. Og det gir meg perspektiv på en måte. Og det gjør at jeg tenker at det har vært andre tider. Det kommer til å komme nye tider. Og uansett hvordan det er akkurat nå, så er det en god mulighet for at vi vil oppleve ting som vil gi oss grunn til å føle litt på den der frydefulle undringen.